integrasjon, og det skal vi da ha over de neste tre gangene, som nettopp nevnt. Her, det et notat som jeg har laget til dere vedrørende det, og det notatet kan på en måte stå helt fristående, men en del eksempler der er basert på den læreboka til Oddbjørn Skjettem som dere har hatt tidligere i regnskapskursa, bøk på første året og bøk 400 på andre året. Jeg husker ikke navnet på det første, bøk 100 er det? Ja. Så mange eksempler er basert på den læreboka, bare så dere vet det. Når det gjelder konsern, så er det jo sånn, altså, det er sånn at, altså, og konsern er ingen liten sak, konsern er ganske stor, altså det er mange som sitter og jobber med konsernregnskap rundt omkring, fordi at store selskap er pålagt å lage et konsernregnskap. Altså hvis man har betydelig, hvis man ikke er et lite foretak, men store selskap, skal da lage et konsernregnskap i tillegg til sitt eget regnskap. Det er en helt klar regel. Og sant, det som jeg bruker ofte når jeg underviser her, og lager det bildet, at du har et morselskap, som for eksempel eier et datterselskap 100%. Og det som du kan si at det som vi der gjør, det er på en måte at vi, og utgangspunktet er jo da at morselskapet avlegger et regnskap, og datterselskapet avlegger et regnskap, og så skal de lage et, skal du lage et konsernregnskap som omfatter begge to, eller kanskje ikke bare begge to, men kanskje til sammen 10 selskap. Men det er ikke noe vanskelig for det, det er bare litt mer tall. Og utgangspunktet er da at de regnskapene som de har laget, men så når du da skal lage et regnskap for konsernet, hvor du setter veggene utenfor konsernet, så er det klart at du da må eliminere ting som har skjedd i selskapsregnskapet. Selskapsregnskapet, det er regnskapet til hver enkelt enhet. Og så må du korrigere det for å se hva som er korrekt sett fra konsernståsted. Bare som et enkelt eksempel, hvis mor har kjøpt en vare for 100, solgt den videre for 125 til, nei, unnskyld, datter har kjøpt en vare for 100, solgt den videre til mor for 125, så er det jo en gevinst i regnskapet til datter på 25, sant? Men konsernet har jo forløpig ikke hatt noen gevinst. Sånne ting må vi korrigere for. Og dere skal lære en del regler knyttet til liksom hvordan man tenker å gjøre dette. Gevinsten, den vil først finne sted når for eksempel den varen er solgt ut fra mor, ut av konsernet, for 150. Da har det sammen konsernet tjent 50 i to steg. Men vi korrigerer for sånne ting. Og poenget er at vi ser hva som skjer innenfor veggene til konsernet. Det er først når ting går ut og inn av konsernet at den gevinst er realisert. Før vi starter på et tema her, så vil jeg også si at dette er et tema hvor utrolig mange skårer poeng til eksamen. Fordi at det er mer teknisk. Du kan nesten lære teknikken uten å forstå det, men det enkleste er jo selvsagt å forstå det. Men det er innmari mange som skårer mye viktige poeng her. Bare så det er sagt. Og denne oppgaven her, knyttet til det temaet her, er på en 1,5 time, en 25 poeng eller prosent. Så her er det poeng å hente, altså, for å si sånn. Mange som henter inn viktige poeng på det temaet her. Jeg har altså sydd sammen et notat, og det er sammen tre tema innenfor den bolken her. Det er selve konsernregnskapet, som er det største og viktigste og vesentligste. Det er fusjon, og der er det enkelt, der er også enkle regler. Og så har vi noe som heter egenkapitalmetoden. Egenkapitalmetoden, som også står spesifikt i informasjonsnotatet fra, eller infoskrivet fra eksamenskomiteen, at skal gjennomgås. Og det skal vi også se på. Men vi skal starte med konsern og konsernregnskap. Og utgangspunktet er hva et konsern er. Det har jeg hadde en liten intro sist om det. Jeg vet ikke om den ble med på kringkastinga, men vi får ikke helt ta skjul der, men vi får se. Men i alle fall, et konsern består jo da vanligvis av et morselskap og to eller flere datterselskap. Og poenget er at de til sammen er en økonomisk enhet. Altså hvis du ser dette her som konsern, så er veggene rundt konsernet, så er de en økonomisk enhet. Ved at et selskap, morselskap for eksempel, har bestemmende innflytelse over datterselskapet. Og det vil da si, vanligvis, at de har minst, altså over 50% av stemmene, aksjene og stemmene.
Ikke 50,00, da det ikke mor, men 50,01, da det mor-datter. Da det et datterselskap. Den vanligste måten å danne konsern på, det enten å stifte et nytt selskap, eller ved oppkjøp av et etablert selskap. Og svært ofte det man gjør da, at man først kjøper, la oss si kjøper datteren da, 100% av datter, og så går det en stund, og så kanskje fusionerer man datter inn i mor. Så blir det ett selskap også etter hvert. Det en ganske vanlig modell da. Men så lenge det to selvstendige enheter, så det et konsern, mor-datter, så kan du fusionere mor-datter inn, eller datterselskapet inn i mor, og da det blitt til et konsern. Nei, til ett selskap, da det fusjon. Da det fusjon. Det skal vi ta etterpå. Mor-datter-fusjoner innmari enkelt å gjennomføre, også juridisk faktisk. Men det kommer vi tilbake til, og konsernet heller, også innmari teknisk tema egentlig. Ja, definisjonen av konsern, den har vi i regnskapslovas paragraf 1-3. Et morselskap utgjør sammen med et datterselskap eller datterselskaper, et konsern. Og regnskapspliktig morselskap hvis vedkommende som eier aksjene har bestemmende innflytelse over et annet foretak. En regnskapspliktig skal anses å ha bestemmende innflytelse hvis vedkommende eier så mange aksjer eller andeler at det representerer flertall stemmer. Et foretak som står i forhold som nevnt i annet ledd vil til et morselskap anses som datterselskap. Normalt så aksjedefinisjonen at du eier mer enn 80%. Da det et datterselskap, og da kreves det konsernregnskap. Små selskap, de slipper å gjøre det her, som sagt. Det er jo en stor besparelse av arbeid for dem, en del små selskap som måtte utarbeide konsernregnskap tidligere. Når da den regelen kom, det var jo 1998, det kom en ny regel som gjorde at små selskap slipper å utarbeide konsern. Men de store selskapene, og for eksempel de fleste børsnoterte selskapene utgjør konsern, og regnskapsanalytikere, de ser ikke så innmari mye på morselskapet, men de ser på konsernregnskapet. Og spesielt da, hvis morselskapet et holdingsselskap, hvor det ikke skjer noe annet enn å eie aksjer, så jo morselskapet relativt uinteressant. Det hva som skjer i konsernet som sånn som interessant, og derfor konsernregnskapet i fokus. Vi skal i det andre kurset, bøk 6-20 verdsettelse, se på Norwegian. I Norwegian så morselskapet ganske viktig. De har ikke så mesteparten av virksomheten i konsernet ligger i morselskapet. Men vanligvis så det sånn at du må se på konsernregnskapet for å få innblikk i hva som skjer. For det på en måte da å få et innblikk i helheten i det som skjer i konsernet. Regnskapsplikten, den har vi her. Det vil si altså at for morselskap består årsselskap av selskapsregnskap og konsernregnskap. Her dere referansen, det lett å finne i regnskapslova. Og konsernregnskapet skal omfatte morselskap og alle datterselskap. Og mors to regnskaper består da av selskapsregnskapet og konsernregnskapet. Så da har du vanligvis to regnskap. Du har resultat og balanse for mor, og du har resultat og balanse for konsern. Kjører ikke alt det jeg sier, altså det blir for rotet til. Ja, det kan være, jeg gjør noe som skjer at det skjer også, men vanligvis har man et separat regnskap for mor, og et separat regnskap for konsernet. Og så revisjonsberetningen dekker begge to. Da skriver revisor og bekrefter at den revisjonsberetningen her gjelder morselskapets regnskap med resultat sånn og sånn. Og det gjelder konsernregnskapets regnskap med resultat sånn og sånn. Så han gir en felles revisjonsberetning for begge regnskaper. Ja, så står det regnskapsloven paragraf 5-19. Der har vi vurderingsreglene for oppkjøpstransaksjoner, og så vi skal starte med den problemstillingen. Vi kan jo kanskje først se på regnskapsloven paragraf 5-19 da. Hva som står der, og har vært i det, ja, det ikke lange. Skal vi se. Konserndannelse står det. Det står på side 1004.
Ved konserndannelse som gjennomføres ved kjøp av aksjer eller andeler, skal investeringens anskaffelseskost i konsernregnskapet tilordnes datterselskapets identifiserbare eiendeler og gjeld samt goodwill. Altså, ved oppkjøp så skal aksjene, i stedet for å være aksje, så skal den på en måte erstattes med eiendelene i det selskapet du har kjøpt opp. Først de eiendelene som du kan verdsette, og hvis du ikke kan forklare det, den kjøpesummen du har gitt utover det, så er resten goodwill. Dette her er nå nesten gresk for dere, men det kan hende før vi tar første pause at dere vil faktisk skjønne innholdet i den paragrafen her. Skal vi se? Vi skal se et eksempel, bruke et eksempel. Og her står det 12 eksempel da, og der står det S kapittel 1-2, og det er kapittel 1-2. Ja, nå er det i boka til Oddbjørn Sletten. Nå vil vi bare si det at det er, Oddbjørn har utgitt et særtrykk som heter oppkjøpstransaksjoner, av kapittel 5, tror jeg det, i den store boka dere har brukt det. Slik at her er det sannsynligvis da kapittel 5-2 som skal stå hos dere. Altså i den andre boka, men det spiller ingen rolle. Dette kan også brukes selvstendig, uavhengig av Oddbjørns lærebok. Men vi tenker følgende. Produksjonsselskapet DAS kjøpes opp på slutten av år 0 og blir et datterselskap av mor. Altså mor kjøper datter. Det har drevet på i mange år. Mor stiftes helt til slutten av år 0 som et rent holdningsselskap. Altså ene holdingsselskap vil si at det eneste funksjonen det er å eie aksjer i andre selskap. Vi driver ikke med noe som helst, vi driver bare, det er et selskap som kun har aksjer i andre selskap, som altså holding, og holde, bare holdingsselskap, holde selskap, for å si det sånn, for andre aksjer. Det skytes inn akkurat tilstrekkelig egenkapital til å gjennomføre oppkjøpstransaksjon, og det tas ikke opp lån. Bak M står det en investorgruppe som vi ikke har nærmere opplysninger om. Ok, men de danner mor, og så det første de gjør, det er å kjøpe aksjer i datter. Her har vi da regnskapet til datter. Datter, ja. Det vil si de har et tomt, de har driftsmidler, det sammen 13 millioner, og så har de innskudd egenkapital, opptjent egenkapital, lån, og en sum på 13. Hva er bokført egenkapital her? Nei, ikke her det, tror jeg. Det måtte vært annet. Vent, virker den? Ja, annet rom da. Kanskje der, ja. Ok, hva er bokført egenkapital i selskapet her? 4000, det er helt korrekt. 4000. Vi har gitt 4000 for et selskap med bokført verdi på 4000, eller bokført egenkapital på 4000. Hvor stor er merverdien da? Null. Sant? De er null. Her er ikke vi villige til å gi mer enn bokført egenkapital. Det vil si hele selskapet her har ikke noe merverdier. For at vi, det vil si at egentlig det vi kjøper her da, det vi ser av på en måte motivet for å kjøpe her, jo det at de har driftsmiddel på 13 millioner, og så har de gjeld på 9 millioner. Det vil si at de, altså, det her selskapet er verdt 4 millioner, akkurat som bokført. Det er det vi betaler for. Ingen merverdi. Dette her henger ihop også med verdsettelse av selskap. Her er man villig til 4 millioner, for et selskap som har bokført egenkapital på 4 millioner, ingen merverdi. Vi ser ikke noen grunn til å gi mer enn 4 millioner. Ferdig med det. Kunne du tenkt at vi kunne vært villige til å gi mer enn 4 millioner? Ja, hvis det for eksempel var mer verdi enn tomta her, så kunne vi gi mer enn 4 millioner. Men vi har gitt 4 millioner. Og det er forutsetning nummer 1. Ok, hva gjør vi da? Jo, det vi gjør er at vi tar de to regnskapene. Altså her har dere det regnskapet som... sant? Nå husker dere det regnskapet her. Driftsmiddel på 13, gjelder egenkapital gjeld på 13. Det vi gjør da, det er at vi setter opp de samme regnskapene i en kolonne, sant? En del av 13, egenkapital og gjeld 13.
Detta är sällskapsregnskapet. Och så tar vi också sällskapsregnskapet till mor, men det är ju inmar enkelt, för det består ju bara aktier och dotter som är en del och en kapital 4 miljoner för som skulle vara akkurat lik uppköpet på 4 miljoner. Så det är ett inmar enkelt sällskapsregnskap. Och så summerar vi det, så kallar vi det dannes det som kallas sumregnskap. Det viktigaste nu att du skönjer det här. Så ska jag lära dig tekniker på det här efterhvert. Alltså hur du gör detta här tekniskt. Det är klart att en regnskapsman som är vill ju egentligen ha ett minus på alla så här då och en sum på noll här nere som är sum saldobalans. 4000 minus 4000 är sum kontrollsum på noll här nere då. Men du ska få tekniker på detta efterhvert. På hur du gör det. För det egentligen också när man lagar koncernregnskap så är det akkurat samma debit kredit reglerna som gäller också i praxis. Och det är det enklaste problemet då att göra på en måte, men det ska vi komma tillbaka till. För det och där ska vi också göra en tillpassning till examensformen deras. För det att när det gäller, hvis du ska utarbeta koncernregnskap så får du relativt enkla case med få element eller moment då. Och slik att hvis det är ett koncernregnskap med många moment så släpper du utarbeta koncernregnskap och sånt. Då ska jag bara regna för exempel ut resultat och sånt. Det här skönjer jag mer att det vart. Okej, men så dannar vi ett sumregnskap. Men är det här korrekt då? Är vi färdiga här? Är poängen att egentligen ska vi inte aktier i dotter ska egentligen ersättas med själva sällskapet. Alltså poängen är att de aktierna eller 4000 vi har köpt betalt de ska egentligen istället ersättas med själva dotterselskapet. Så det här vi är inte färdiga med det här, vi måste göra det vi kallar elimineringar eller korrektioner. Men ja, här blir det här står det konsoliderade företagens sällskapsregnskaper, ja, ska bygga på det. Ska det står i paragraf 3.6, koncernregnskapet ska bygga på det konsoliderade företagens sällskapsregnskaper när nog skannern min har ett dåligt fält i var på varje sida. Eller ja. Utgångspunkten är sumregnskapet, men vi gör vissa korrektioner för att komma fram till koncernregnskapet. Och det vi gör då, det är att eliminering av aktier i dotterselskap ska elimineras mot bokfört egenkapital i dotterselskapet på uppköpstidpunkten. Jag tror detta blir mycket ord. Det kommer mycket klarare fram när vi visar på den måten här. Det vi gör, här har du ju sumregnskapet, alltså det vi hade där uppe fra. Summen där uppe. Sant? Och det vi gör nu, det är att vi ersätter aktier i det med själva dotterselskapet. För det är här har vi och då har vi den första viktiga regeln i ett koncernregnskap. Hvis du skulle stå fast på allt annat och inte få till något så kan du i alla fall sätta aktier i det ska vara lik noll. I koncernregnskapet så är aktier i dotterselskapet ersatta med själva dotterselskapet. Därför ska aktier i dotter alltid vara lik noll. Jag vet inte om ni som har Odbjørn satt på den regeln, men i alla fall det är en viktig regel. Och så är det regel nummer 2. Aktiekapital i koncernregnskapet är alltid lik aktiekapitalen i mor. Aktiekapitalen i mor, vad var den? Det är helt korrekt, 4000. Och därför ska den också här vara 4000. Och det vi gör här då, det är att eliminera tar bort täcker från 200 här, klickar vi kommer ner på 4000 och så täcker vi från 3800 för att komma ner på resten och då kommer vi ner i noll i upptjänt kapital. Och det är korrekt, det ska komma tillbaka till. Alltså, den 4000, 200 tar vi från aktiekapital eller inskutt egenkapital för att få den ner i bokfört egenkapital eller aktiekapitalen i mor. Alltså av den 4000 så tar vi 200 från aktiekapital, lik att sum aktiekapital blir lik aktiekapital i mor. Resten tar vi från upptjänt egenkapital. Resten tar vi från upptjänt egenkapital. Och varför det? Vad blir upptjänt egenkapital då efterpå? Noll. Har koncernen tjänat något till nu?
Nei, vi har akkurat kjøpt en bedrift. Ingen opptjent egenkapital i konsernet jo null. For vi har akkurat bare kjøpt et selskap som hadde opptjent egenkapital, men det ikke vår opptjent egenkapital. For den har vi betalt for. Grunnen til at vi ga 4 millioner, det var jo aksjekapital på 200 000, opptjent egenkapital på 3800. Men det ikke vår opptjent egenkapital, det datter sin opptjent egenkapital før vi kommer inn og kjøper dem, som vi har betalt for. Og derfor så opptjent egenkapital på konsernet null, og det får vi til på en måte der. Men det kan jo hende at konsernet som sådan i sum har opptjent egenkapital, fordi at de har en historie før oppkjøpet og tjent penger før, men det forutsetter vi ikke i tilfellet her, for å gjøre det enkelt. Så det er det første vi gjør, og det er hele greia, hvis det er så enkelt å ta. Hvis det ikke er merverdi i hele tatt. Og så er det enkleste med konsern, det er ofte hvis du har 100% eide. For da får du ikke det vi kaller for minoritetsinteresser. Så dette er forutsetning nummer 1. Skal vi ta forutsetning nummer 2? Nå endrer vi på forutsetninga. Vi foretar nå et 60% oppkjøp. Og det er ingen merverdi i det. Hvor mye vil du gi da? Det er ingen merverdi i datter. Bokførselsverdi er virkelig verdi. Hvor mye vil du gi da for 60% av selskapet? 2,4, ja. Du vil gi 60% av 4 millioner. 2,4 millioner, eller 2400. Helt korrekt. Men hva med de andre 40% da? Hvem eier dem? Altså, vi kjøper 60%, det gjør jo at vi har innmari god kontroll over selskapet, men det er fortsatt 40%. Og dem kaller vi for minoritetsinteresser. Minoritetsinteresser. Og det står da i regnskapsloven, paragraf sånn og sånn, 3.2. Konsernregnskapet skal omfatte morselskap og alle datterselskap. Konsernregnskapet skal vise disse foretakene som en enhet. Dersom aksjene eller andelene i datterselskap, spesifikasjon av minoritetsinteresser, står det, dersom aksjer eller andeler i et datterselskap eies av andre enn de konsoliderte selskapene, skal deres andel av egenkapitalen og årets resultat oppføres som minoritetsinteresser. Minoritetsinteresser oppføres under egenkapitalen i balansen. Det vil si, når vi konsoliderer, så plusser vi ikke på 100% av mor og pluss 60% av datter er lik konsern. Det går ikke, det gjør vi ikke. Vi tar 100% av mor, selvsagt. Vi tar 100% av datter, og det er konsernet. Men så trekker vi ut minoritet, 40% av datter. Dette er konsern og konsernregnskap. Minoritet, 40% av datter. Minoritetsinteressen trekkes ut. Og da får vi majoritet. Altså hovedeierens andel. Men vi trekker plusser på for å få konsern. Vi trekker ut minoriteten. Så vi plusser på egentlig først 100% av både mor og datters regnskap, og så trekker vi ut minoriteten etterpå. Det er måten vi gjør det på. Holder den for seg selv. Men vi forutsetter nå, mens vi skal gå videre, vi skal ta forutsetning nummer 3. Vi kjøper 60% av selskapet, men vi er villige til å gi 3132, ikke 2400. Hvorfor i verden kan vi være villige til å gi 3132? Det er jo ikke uten grunn at det tallet er valgt, da. Men det har vi kommet frem til, når det egentlig er bokført egenkapital.
av, altså 60% av bokført egenkapital egentlig bare 2,4. Hvorfor vi, eller 2400, hvorfor er vi villige til å gi 3132? Det står egentlig her da, merverdier i tomter og goodwill, altså resten av goodwill. Det vi må gjøre da, det en såkalt merverdianalyse. Vi må forklare hvorfor vi er villige til å gi mer enn balansetallet skulle tilsi. Det egentlig det merverdiandom. Og da er vi tilbake på den paragrafen vi så på. Kjøp av aksjer skal til investering tilordnes. Datterselskapet kan identifisere eiendeler og gjeld samt goodwill. Resten er goodwill. Dere har vært borte i goodwill før, har ikke jeg? Vi har et tilordningsproblem. Et samlet vederlag må fordeles på underliggende verdier i eiendeler minus gjeld. Hva er betalt for tomtene der virkelig verdi er høyere enn historisk kost? Hva er betalt for goodwill? Kan vi uten videre skalere opp kjøpsprisen for 60% til en tenkt 100% verdi for investerbare eiendeler OK for goodwill tvilsomt? Det skal vi komme tilbake til. Vi skal ta det tekniske her først. Det som er viktig, det er at når det gjelder selvangivelse, altså skatteberegning, så er ikke konsernet noe skatteobjekt. Skatteobjektet er de enkelte selskapene. Selvangivelse lages av den, en selvangivelse lages av SA, selvangivelse lages av datterselskapet. De må lage hver sin, det er hvert enkelt AS, organisasjonsnummer, som er skattesubjekt. Som beskattes. Dermed lager sin selvangivelse. Konsernregnskapet har ingenting med skattene å gjøre egentlig. Så forutsetter vi at markedsverdien av tomtene er 4 mil, og at skattemessverdi av tomtene er 3 mil. Vi har gitt 3 millioner. Mye må selskapet beskatte, hvis skattesatsen er 28%, hvor mye må man skatte da? Av den merverdien? 280. Altså hvis selskapet kjøper, gitt nå, at det her, vi kjøper opp det selskapet, har en bokført verdi på tomta si, altså tenk nå det, kun datterselskapets regnskap, egen selvangivelse. Det første de gjør nå, 5. januar 2000, eller år 1, så selger de den tomta for 4 millioner. Hva får da de da? Jo, de får en skattepliktig gevinst på 1 million, og som har skattet av det 280. Så vil dere så dyktige som dere i skatterett si, ja, men de trenger ikke ta en gevinst med det samme, de kan saldointeksføren, sant? Gevinst, 20% i år kanskje, og 20% neste år, og så videre, sant? Og greiene det. Slik at så, reelt sett så kan du godt si at den skatten er mindre enn 280, for du må beregne nåverdien av en. Men her så sier vi bare at den er 280. Vi forenkler og sier at den er 280. Er du med på den? Ok, da har vi forklart 720 da. Altså, av den merverdien, så har vi allerede nå forklart 720. Skal vi se da om det stemmer med... Ja. Ja, tomtene skal selges ut straks etter tomtkjøpet. Nåverdi utsatt skatt på vurderte verdi tilnærmet lik normalverdi, det vil si 28%. Hva er vi villige til å betale for tomtene? Ved oppkjøp av selskapets det, og det er jo da netto 720. Og så kommer dette med nominell kontra utsatt skatt, nåverdi av utsatt skatt. Det var jo akkurat det jeg snakket om, sant? Du vet at du kan saldoinntektsføre. Det er bare... har vi her som en teoretisk diskusjon. Dere vet jo at egentlig nåverdien er lavere, men så står det av praktiske årsaker tillates vurdering til nominell verdi, altså 280. Selv om dere vet at du kan utsette den skatteleggingen. Enig? Ja. Der. Jeg ser ikke på en måte litt vekselvirkninger mellom skatterett og det kurset her. Derfor vi har det, blant annet derfor vi har det samme semester. Selv om det er tøft. Det kan være dere skriver opp. Ok, vi tar nå en 60% analyse. Og der står det i regnskapet paragraf 5-7.
Goodwill er differensen mellom anskaffelseskost ved kjøp av en virksomhet og virkelig verdi av identifiserbare eiendeler og gjeld i virksomheten. Det er goodwill. Forskjellen mellom det vi kan forklare kjøpesummen på, og det vi ikke kan forklare. Og da skal jeg introdusere et viktig begrep her. Her står MVA ikke for merverdi i form av omsetningsavgift, men merverdianalyse. Dette er en figur som dere, den her liker i, det er bare, så det er sagt. For at den tar alt på en gang. Den tar alt på en gang. Og det vi gjør her, ja, den her er viktig. Den her kommer dere til å bli lei av. Det er to viktige oppstillinger her i konsern, og det her er den første viktige. Nemlig, dette er en merverdianalyse. Det prøver å forklare kjøpesummen vår. Kjøpesummen. Hva er utgangspunktet? Jo, utgangspunktet, det er et selskap, 100% verdien av det, er bokført en kapital på 4 millioner. Så er det en merverdi på 1 million i tomter. Det har vi definert. Vi vet når vi kjøper selskapet, så har vi fått en takst på en tomta. Den er verdt 1 million. Mer enn bokført. Den er verdt 4 millioner. Står bokført til 3. Så må vi trekke fra latensskatt, eller USA-skatt, eller latensskatt, kan vi kalle det, USA-skattforpliktelse på den gevinsten. Og så får vi egentlig at selskapet, 100% av selskapet, er verdt 47,20. Vi har nå gjort en ny forutsetning. På grunn av merverdier, så er ikke 100% av selskapet verdt 4 millioner, men det er verdt 47,20. På grunn av merverdien i en tomta. Men vi skal jo bare kjøpe 60%. 60%. Og det vil si at det vi kjøper, det er verdt 28,32. 28,32. Men vi er villige til å gi 3,132. Differensen er goodwill. Altså, vi har nå årsaksforklart hvorfor i all verden vi er villige til å gi 31,32. Jo, forklaringen ligger i 28,32 av dem ligger i selskapet, i de verdiene som ligger i selskapet. Og resten det er goodwill. Og hva kan goodwill være? Hvorfor er verden vi villige til å gi dette? 300 000 mer? Jo, det kan være synergieffekter, sant? Dette her selskapet kan vi, for oss har det større verdi enn 2, eller 60% da, 2,832, eller selskapet som sådan har en større verdi enn 4,720. Fordi at vi kan se at her kan vi bruke det til noe. Vi kan bruke for eksempel salgsapparatet, vi kan bruke det som utnytte det at de har for eksempel allerede et godt navn i markedet og sånne ting. Vi kan utnytte teknologien deres. Vi setter vår teknologi, deres teknologi sammen, så blir det smash, han har sagt. Altså da får vi store fordeler ut av det. Jeg kan ta et eksempel. Jeg kan ta to eksempel. Skal anonymisere litt da, utenfor å bli personlig, men jeg kan ta en tilfelle, det er jo, hører dere på 1FM, Radio 1FM? Ja. I hvert fall gjør sånn, tenåringer gjør det i hvert fall. Og målgruppa er opp til 40 år da. Jeg var med og solgte, eller førte regnskap for den, og så ble jo den solgt til Bustika. Og Bustika ga en betydelig goodwill. Vi skal ikke si noe nå, spesielt ikke her. Dette er jo mange år siden nå, det er jo en 2004, tror jeg. De kjøpte opp Radio 1FM. Mye mer enn bokført egenkapital, for den var ikke så mye å skryte av. Hvorfor i verden var de villige til å betale såpass mye? Radioen fungerte innmari godt, innmari bra produkt, men sleit med resultatet i forhold til å selge annonser. Jo, Bustika kjøpte den opp, for at de ville, hvordan selger Bustika annonser nå? Jo, kombipakka. Hos oss, vi er et mediehus, hos oss får du både annonser i Bustika og annonser på Radio 1FM. Du kjøper annonsepakke, reklamepakke, bestående av begge kanalene. Altså både avis og radio. Så de kunne utnytte radioen mye mer enn det vi kunne gjøre. Så de satt med selgere uten et sånt nettverk som Bustika har i forhold til kundeportefølje. Ser dere det? Derfor var de villige til å gi en bra goodwill.
för att få tak i en affär. Annat sällskap till tillfälle, entreprenörverksamhet, kunde varit i Molde, kanske det är i Molde, det ska köra upp. Köp upp en etablerad familjebedrift. Har base utanför Molde. Varför gör de det? Jo, för att komma in i Molde-området. För de ser att Molde-området är ett möjlighet för att växa. Vi har lust att komma in där istället för att binda själv eller sätta upp en plakat. Här har vi startat avdelningskontor, så köper vi heller upp det sällskapet som har en position i marknaden i Molde. Köper vi upp dem. Vi vill det med en goodwill. Vi är inte så intresserade i kranarna deras. Alltså bygga utstyr, kranarna och förskalningslämmar och sånt. För det är nästan, det måste ju skiftas oavsett, men vi är intresserade i namnet i sällskapet och de ansatte. Så vi ger en goodwill. Ja, rätt och slett att de ser på en måte en värde i sällskapet. Och det är klart att du kan ju ha flera tillbidra. Och så, men så kanske du vill ge den extra goodwill för det att du ser möjligheter som den andra bydaren inte ser. Så det är ett spörsmål om sådana ting. Romsdal Fellesbank för exempel, så var ju både SMN Trondheim, som då Sparbank 1 Trondheim, alltså Trøndelag var det heter, den som SMN, den som köpte upp var inne i bildet, men var också inne i bildet Sparbanken Møre i Ålesund. Var också inne i bildet för att köpa Romsdal Fellesbank i Molde. Den så endte ju upp med att det var Trøndelag som köpte upp då. För att de då plötsligt så möjligheten till liksom att komma in i Molde, kunde vara villigt att ge mer för det än Sparbanken Møre som allerede var i Molde, men som kanske köpte av en konkurrent, för att säga så. Ja. Så är det ett spörsmål. Vi kommer tillbaka till det, men jag kan ställa ett spörsmål nu. Vad då med minoriteten? Har de då också en goodwill på 20%? 200? Skjønner dere? Alltså, hvis du tänker det, vi har nog sagt att goodwill knyttet till 60% av uppköpet vårt är 300. Kan du då också säga si att minoriteten egentligen har en goodwill på 200. Skjønner dere problemet? Men poenget att de vet ikke om den goodwillen. De ser den, men det är mycket diskuterat, det har varit mycket diskuterat om man ska regna in en 100% goodwill eller kun goodwill på majoriteten. Men man har endt opp lite fram och tillbaka. Rådende gjeldende rett av nærslagt i Norge i dag, det er kun å beregne minoritetsgudvillen. Majoritetsgudvillen, ikke for minoritet. For at de er på en måte lykkelig uvitende om den gudvillen, kan man si. Det er ett argument, men altså det er gått frem og tilbake, men per dato så gjør vi det ikke. Men, så kan jo, men det er klart at de minoritetsaksjonene her vil jo kanskje bli klar over det her da. Kanskje den kjøpsummen lekker ut. Så vill ju kanske de vara villigt att ja, men kanske jag köpa på oss då. Men vi vill ju inte sälja oss något billigare än dem de har köpt upp. Så då måste jag betala 200 extra till oss också för goodwillen vår. Kan ju det är argumentation för att regna 100% då. Alltså regna också på minoritet. Detta bara lär dere det här med matriser där. Det är inte något vanskeligt. Men det, for det på en måte, i mange oppgaver så er første spørsmål, får dette en merverdianalyse? Får dette en merverdianalyse? Og det er det det går ut på. Finn, og så får du opplysninger da, at det er merverdi i varene for sånn og så mye, det er merverdi i tomt på så og så mye, regn ut goodwillen eller noe sånt. Så den der må dere bare lære dere. I bruket, det er ikke alltid at du trenger for eksempel informasjon om minoritet. Minoritet. Men hvis du, det er ofte at du gjør det. Så jeg bruker å regne ut alle tre samtidig når du først holder på. Det bruker du lite ekstra tid på, og så plutselig så trenger du kanskje en minoritetsopplysning lenger nede, og da er det innmatt greit å ha gjort det med det samme. Så det er den første dere kommer borti og må kikke litt på. Ja, her kommer litt av den. Det er innmatt vittig sånn at jeg tar diskusjonene før jeg presenterer dem, men da oppsummerer vi. Sånn, det følger enhetssystemet at 100% av merverdien balanseføres. Altså, når det er tomta, så har vi 100%. Merverdi på identifiserte eiendeler skal føres brutto med avsetning for USA skatt og merverdi. USA skatt skal beregnes til nåverdi eller nominell verdi. Dere bruker her nåverdi, men den diskusjonen i forhold til dere bruker nominell verdi, men den diskusjonen i forhold til nåverdi er interessant, og den har vi tatt, og den kjenner dere fra før også. Goodwill betraktes som en residual.
restbeløp, restverdi, og balanseføres med den andel som observert i oppkjøpstransaksjonen. Goodwill en ikke-investerbar restpost, og balanseført goodwill ved oppkjøp skal være netto, det vil si den etter skatt. Goodwill-beregningen etter skatt. Ja. Her har vi litt forklaring på goodwill, som vi egentlig vel allerede har tatt ved de to eksemplene, men vi skal se litt på det etter pausen.